overraskelse. Jeg tror ute på Nijmegen, eller hvor det var, der sto jo fly opplegnet langs rønnveien, og de bare skjøt gjennom. Det var jo stygge tap allierte hadde da. Den tyske offensiven blir imidlertid fort slått tilbake. Det ble immer kritischer. Absolute Überlegenheit, technische Überlegenheit, zahlenmäßige Überlegenheit. Es war ein Ankämpfen und Anstürmen gegen eine unheimliche Masse. Men jeg må si at påkjenningen på flyverne den tiden var virkelig enorm. Det var veldig tap. Og for å si det ganske brutalt, livsløpet for mange som kom var veldig kort. 3. februar 1945. Tyske Ju-88 er blitt observert på Elde flyplass. Wing Commander Flying, Rolf Arne Berg, er egentlig ferdig med sin periode. Men han vil ta en ekstra tur, velvitende om at krigen snart er slutt, og at han ikke vil komme på operasjoner etter dette. Det var ikke noe fly på bakken, så vi ville bare skyte opp disse hangarene som var der, eller noe sånt. Og Rolf Arne Berg stupte ned. Og halvveis ned, så ble han truffet. Vingen brakk av, og flyet bare gjorde en sånn sommer. Og det var ikke noe tvil om at der var Rolf Arne Berg drept. Presset øker. På permisjon betror bror Aarflot seg til sin gode venninne Merete Restad. Du skjønner det, Merete, sa han. My number is up, som de pleier å si den gang. Hva er det du sier? Ja, jeg er sikker på at nå kommer jeg til å bli skutt ned. Og jeg vet det, og det er greit, men jeg vil også at du skal vite det. Og jeg er ikke vil ikke at du på noen måte skal gjøre noe nå, sa han. Så jeg gjorde ingenting. Og det har jeg tenkt på alle år siden. For noen få dager efterpå ble han skutt ned og drept. Han ble drept 28. februar 1945. Jeg husker til og med datum. Vi var forsiktige med å drømme for mye om fred og fritid, for vi visste jo ikke, vi visste at en gang måtte det bli fred, men det visste jo ikke at det ville inkludere oss. 24. april. Krigen kan være over når som helst. Ja, vi lå på den flyplassen helt opp på grensen til Tyskland. Men faktisk et par dager før krigen sluttet, så kom det ordre om at vi skulle tilbake. Og vi var jo i og for seg ikke spesielt glad for det. De norske myndighetene vil ha jageravdelingen i beredskap i tilfelle invasjon av Norge. Og når vi da var på vei, så kom beskjeden om at krigen var slutt. 7. og 8. mai. Vill fredsfeiring i London. Vi greide å få truet oss inn på Piccadilly Circus og være med og rope og høye og kose oss. Altså, for det var jo en fantastisk avspenning. Altså, at man kunne ikke tro at det hele var slutt. De norske skvadronene har ytt sin skjerv i krigen. 330 har operert i 20 000 timer. Med konvoitjeneste og ubåtjakt, hvorav 30 ubåter er oppdaget og 2 senket. 333 har 4 senkede ubåter, samt 18 nedskutte fly på samvittigheten. 331 og 332 har til sammen skutt ned 180 tyske fly. I tillegg kommer innsatsen i allierte avdelinger. 310 av flyvåpnets personell får imidlertid aldri oppleve freden. Og hva venter hjemme for de som overlevde? Det er ikke sikkert du har noe særlig igjen av familien. Forandringen måtte jo være, det var jeg helt overbevist om. Og det stemte jo. Jeg mistet jo en onkel og en søster.
22. mai drar jagerskvadronene over fra Dice i Skottland. 36 Spitfire på vei mot Norge. Når vi fløy fra Dice og så fjellene komme oppover Norge, så var vel det et av de største øyeblikket jeg opplevde. Og hele Sør-Norge lå jo badet i sol. Flaggene vaiet. Og vi landet på Gardermoen og ble mottatt av kronprins Olav. Der traff jeg min mor. Hun var kommet opp, eller over fra Bergen. Så bortsett fra kronprinsen, så var den første jeg traff da jeg kom til Norge etter 5 år. Det var min mor. Du levde jo liksom i en drøm under hele krigen. Og så plutselig så er det slutt, altså. Det var helt nydelig. Jeg følte en tomhet. Og jeg kan tenke meg det er samme tomhet som man føler når man blir oppsagt i en jobb. Ja, det som var morsomt og rart, ja, det passasjerer. Vi fløy folk, ikke bomber. Det var rart.